tror vår generasjon merket for alltid som generasjon korona, og at det har så sykt store konsekvenser for oss. Mens pandemien sto på, bodde de på hvert sitt lille studentrom. Her inne gjorde de stort sett alt alene. De studerte, spiste, slapp av, trente og sov. Etter en lang dag her inne, så blir jeg, da føler jeg at jeg blir gal. Hvert år etterpå har vi møtt dem igjen. Hvordan er det å starte voksenlivet i en tid som denne? Hvis jeg skal beskrive livet mitt akkurat nå, så vil jeg si at det er ganske kjedelig. Det var utrolig kjedelig. Jeg har jo ikke vært ute på byen egentlig siden februar. Så jeg har jo liksom ikke møtt noen. Herregud, så utsultet på sosial kontakt. Det er ganske trist. Er det lov å si at jeg håper jeg får kjæreste? Det hadde jo vært, jeg er så kjærestesyk om dagen. Så da ble jeg flau. Nei, jeg har ikke fått meg helt kjæreste. Men jeg tror ikke det er så langt unna. Det viktigste for meg akkurat nå er at jeg prøver å holde meg i skinnet, mentalt sett. Det ser ut som jeg har det ondt. Når jeg ble så mye alene, så kom alle de bølgene og tankene om liksom, ja, men skal vi ta en liten titt på kjønnsidentitet nå, eller? Jeg hadde funnet meg selv, trodde jeg. Og så hadde jeg ikke det. Jeg har sikkert ikke funnet det, det vet jeg ikke. Eller, jeg identifiserer meg som ikke binær nå. Det er noe nytt. Det jeg håper at skal skje det neste året, sånn frem til neste desember, er... Jeg har lyst til å dra på utveksling, kanskje. Hvis jeg tør, da. Ja, det gjorde jeg jo! Jeg turte jo! Nå har jeg flyttet hit til Kolding, som ligger i Danmark. Kanskje en av de beste tingene som har skjedd i livet mitt er å reise på utveksling. Skulle du sett meg for noen år siden, så hadde jeg ikke trodd at jeg skulle tørre noe sånt. Så det er utrolig kult. Det som gjør meg redd er å bli, bli skuffet. Ja. Det er så tungt å se deg selv leise. Det er så kjipt å skulle snakke om å være en som har blitt såpass preget av en pandemi og et, som jeg vil si, et sviktende studieløp. Det å si bare ordene at jeg strøyk, jeg tar om igjen, er ganske hardt.